Velkommen. Vi har nå sett hvordan vi kan regne ut og snu på enkle formler. Ofte så er formlene litt mer kompliserte enn bare tre symboler, og da må vi prøve å finne ut noen generelle teknikker på hvordan vi kan regne ut og snu på slike. Det er ikke så vanskelig. La oss se på et eksempel som har med mobiltelefon å gjøre. Veldig mange har mobiltelefon, og i løpet av i en måned da, det er ofte den vanlige tidsintervallet å få regning på, i løpet av en måned så får man en regning. Og da må man betale en pris, og den prisen man må betale for å ha mobiltelefonen en måned, den varierer litt på hva slags abonnement man har, men ofte så har man en fast kostnad, og så har man en variabel kostnad ganget med et eller annet forbruk. Den faste kostnaden, det kan ofte være ja, en eller annen fast pris, for eksempel 199 kroner per måned som man betaler i abonnementsavgift. Etter hvert så har jo telefonabonnementet fått veldig mye inkludert, og ofte så er jo både tale, SMS og MMS inkludert, men noen variable kostnader finnes fortsatt, og en sånn variabel kostnad, det kan for eksempel være databruk. I dette eksempelet her så kan vi tenke oss at vi må betale 50 kroner per gigabyte vi laster ned. Og forbruket da, bruken her, det er jo da antall gigabyte. Så da må vi gange antall gigabyte med prisen per gigabyte vi forbruker, og så må vi legge til den faste kostnadene. Så la oss se på et lite eksempel. Vi skal regne ut hva prisen vi må betale er for noe. Når vi vet at vårt forbruk denne måneden her, den var på 2 gigabyte. Ja, vi setter opp formelen på vanlig måte. F pluss V ganget med B. Fastpris pluss variable kostnader ganget med bruken. Ja, da setter vi en tall. Den faste kostnaden er på 199 kroner denne måneden. Den variable kostnaden, den er på 50 kroner per gigabyte. Og så vet vi da at denne måneden her så hadde vi et forbruk på 2 gigabyte. Ja, da kan vi regne ut det. Og da må vi huske regnerekkefølgen. Vi må ta ganging og deling før vi tar pluss og minus. Så hvis vi ganger sammen disse to, så får vi da 100 kroner. Og så må vi legge det til den faste prisen som er på 199 kroner. Så denne måneden så må vi betale 299 kroner i telefonregning. Hva skjer så hvis vi ønsker å for eksempel finne ut hvor mange gigabyte vi har brukt hvis vi får oppgitt prisen? La oss ta et lite eksempel på det også. Vi antar at prisen i en måned, den var 499 kroner. Altså vi får en regning på 499 kroner. Og vi ønsker å finne ut hvor mange gigabyte vi da har brukt. Hva er databruken vår? Da må vi snu på formelen. Jeg setter opp formelen. P er lik F pluss V ganget med B.
Og da er det denne her vi er ute etter å finne. Og da må vi snu formelen. Da ser vi at her har vi de faste kostnadene pluss de variable kostnadene ganget med bruken. Og så ønsker vi å ha denne her alene. Og da har vi at alle ledd de kan flyttes over og bytte fortegn. Så her kan vi ta F-en og flytte over og bare bytte fortegn på det. Slik at vi nå sitter igjen med at P minus F er lik B ganget med B. Nå er vi nesten i mål, men vi ser at B er fortsatt ikke alene. Vi ønsker et uttrykk hvor det står B er lik, så vi må kvitte oss med B på en eller annen måte. Og V er ganget med B. Så dette er to faktorer. Når vi har pluss og minus mellom tall, så kalles det for ledd. Når noe er ganget sammen, så kalles det for faktorer. Og skal vi fjerne V, så må vi dele med V. Men gjør vi noe på den ene siden av likhetstegnet, så må vi gjøre det samme på den andre siden av likhetstegnet. Og grunnen til at vi gjør det her er fordi at nå får vi V delt på V, som kan forkortes, og da sitter vi igjen kun med B. Men så må vi huske på å dele med V på andre siden, sånn at vi har gjort det samme på begge sider. Og nå har vi snudd formelen. Nå bare bytter jeg plass på hele høyre og venstre side, sånn at det står B er lik, for det er jo det eneste som står igjen på den ene siden. Og hva er den lik? Jo, den er nå lik P minus F delt på V. Og nå kan vi sette inn tall. Prisen, den var 499 kroner. Så må vi trekke fra de faste kostnadene. De husker vi er 199 kroner. Så må vi dele på de variable kostnadene, som var 50 kroner per gigabyte. Og hvis vi regner ut det, så får vi at 499 minus 199, det er 300 kroner. Skal vi se, får med en R her også, 300 kroner. Og da skal dette deles på 50 kroner per gigabyte. Og hvis vi gjør det, så ender vi opp med 6 gigabyte i forbruk denne måten. Og nå har vi snudd på formelen, og vi har regnet ut hvor mange gigabyte vi har brukt denne måneden, basert på prisen. Før vi avslutter, noen lurer kanskje på hvorfor jeg driver og har med disse enhetene hele veien. Når man regner med på praktiske oppgaver og med formler, så er det en stor fordel å dra med seg enhetene hele veien. Og grunnen til det er at det gir oss en god kontroll på at vi har regnet riktig, og at sluttsvaret ender ut i med riktig enhet. Så det er en dobbeltkontroll på at vi har regnet riktig. Og det anbefaler jeg alle å trene litt på. Og nå var det litt kompliserte enheter i det eksempelet her, men generelt prøv å ta med dere enhetene.